Hei, mitt navn Kenneth. Velkommen tilbake til Fantasytid. I denne videoen skal jeg se på noen av de spillerne som har byttet mest inn og ut i forkant av runde NO20. Runde 20 ble en høytskårende runde for mange, meg selv inkludert. Det kommer jeg tilbake til litt senere i uka når jeg skal se på mitt lag inn mot runde 21. Og jeg har aktivert wildcard-knappen, så hvis du også vurderer å ta wildcard enten denne eller en av de neste rundene, så kan det være verdt å følge med på grunn av det når jeg kommer dit. Men som sagt, nå skal vi se litt på hvilke spillere som har byttet mest inn og ut. Før vi starter så bare minner jeg igjen på å huske å abonnere på kanalen hvis du ikke allerede gjør det. Hvis du er ny til kanalen, trykk på denne abonner-knappen. Hvis du har fulgt denne kanalen en stund, så trykk gjerne en tommel opp allikevel. Det setter jeg stor pris på. Da setter vi i gang. Da setter vi rett og slett i gang med spilleren som har byttet inn tredje flest ganger til nå. Det er Marius Broholm fra Rosenborg. Han kommer rett fra en fantastisk prestasjon nå mot Odd, der han får med seg to skåringer. Veldig fine skåringer også fra Broholm. Og så er det verdt å nevne selvfølgelig at han fikk med seg en skåring mot Lillestrøm i dobbeltrunden før, sånn at han har faktisk fått med seg, det blir da 24 poeng på de to siste kampene. Og det gjør selvfølgelig at han er på radaren til mange, og at mange har tatt han inn i laget. Jeg tror det kan kombineres med selvfølgelig at han har en veldig fin pris, han koster bare 6 millioner. Det er en veldig god pris, spesielt nå når man prøver å gjøre plass til dyrere spillere rundt omkring i laget, enten det er for å rigge til spissrush i runde 22, eller om man ønsker å få på andre dyre alternativer på midten, fra enten Molde, Bodø, Glimt, Brann, hva det nå ønsker å være, inn mot dobbelt eller et godt kampprogram fremover. Så sånn sett så forstår jeg at Broholm er et alternativ. Han har fått med seg 6 skåringer og 0 assist denne sesongen her, og det morsomme er at XG og XA er helt likt, sånn at de tallene, assist-tallene kunne absolutt vært noe høyere enn de er. Har et poengsnitt på 4,9 til nå, og det er selvfølgelig veldig preget av de siste par kampene, som trekker det veldig opp, og kun en eierandel på 2,6%, så selv om den stiger om dagen, så er det fortsatt en stor diff, så de som hadde han nå, den runden som var, de tjente selvfølgelig godt med poeng på det. Men det eneste jeg tenker som taler mot Marius Broholm nå, er at han har ingen dobbelt i runde 22. Sitter man ikke på et wildcard nå, så ville jeg nok kanskje prøvd å sikte inn mot dobbeltspillere i runde 22. Og selv om Rosenborg har vist ganske god form nå den siste tiden, så har de nå to ganske tøffe kamper etter mitt skjønn. Det er en hjemmekamp mot Molde, et Molde som virkelig virker å ha tatt serien på alvor nå. De ser denne Champions League-plassen for å bli nummer to i Eliteserien være ferdig med å forsvinne for dem, og selv om de nå har prioritert Europa en stund for å komme seg inn i gruppespillet der, så er den så kommer de til en konklusjon her denne uka her. Så veldig god ut i helgen mot HamKam, og tror de kommer til å få en ganske kraftig oppsving i form også fremover, så det blir naturligvis en tøff kamp for Rosenborg. Og så skal de møte da et lag som ligger på nedrykksplass nå, det er Lillestrøm på bortebane. Der tror jeg også det blir en tøff kamp. Lillestrøm har sett svak ut den siste tiden, men har fått inn David Nilsen nå som ny trener. Jeg tror vi kommer til å se et annet Lillestrøm fremover som blir vanskelig å spille mot, tøff å møte. Ingen selvfølgelig at det blir å få med seg noe der. Men fra og med runde 23 så åpner kampprogrammet seg en del for Rosenborg. Da er det FK Haugesund hjemme, Sandefjord borte, altså Brann hjemme og Bodø Glimt borte da, som er to tøffe kamper selvfølgelig. Strømsgodset hjemme, HamKam borte, Sarpsborg hjemme og KBK borte. Så hvis man ser fra runde 23 og ut, så er det egentlig bare to kamper som jeg mener ser veldig vanskelig ut på papiret. Men de har da 1, 2, 3, 4, 5 6 gode kamper av 8 fra med runde 23. Jeg liker Marius Broholm. Jeg tror det kan være en aktuell spiller, i hvert fall at man får på noen Rosenborg fra med runde 23. Men jeg tror jeg ville prioritert dobbeltrundespillere nå, hvis ikke man allerede har fylt opp laget med det selvfølgelig.
Det er den eneste innvendingen jeg har egentlig. Men, og ikke minst så får man sett om hvordan dette her er, om broren sin form er så god. Eller om dette er rett og slett bare en tilfeldighet at ting klaffet nå i disse kampene her. Da går vi rett og slett over på spilleren som er byttet mest ut til nå denne runden her. Det er Lillestrøm sin Thomas Lene Olsen. Som vi alle vet, Lillestrøm har vært i veldig svak form den siste tiden. Og Lene Olsen har også vært det. Hvis vi ser tilbake igjen til runde 11, da fikk han 7 poeng. Etter det så har det vært veldig mye 2-poengere. Fikk 2 poeng i runde 12, spilte ikke runde 13, 5 poeng i runde 14, 2 poeng, 2 poeng, 2 poeng. Og så fikk han 9 poeng da, i den ene kampen i dobbelen borte mot Strømsgodset, der han fikk med seg en scoring og en assist. Og nå fått 2 poengere på rad. Men, som jeg nevnte sammen med Broholm, så er det en endring i Lillestrøm nå. De har fått inn David Nilsen som trener, som sagt. Jeg tror vi kommer til å se et annet Lillestrøm. Thomas Lene Olsen har figurert veldig mye, altså litt dypere i banen som en sånn falsk nier, vært nede, møtt dypere i banen, vent opp, prøvd å slå gjennom vingene. Altså, vært mye mer involvert spillet. Jeg tror med David Nilsen, så både tror og håper jeg, at vi får se et Lillestrøm som får mer trøkk inn i boks, gir mer støtte til Lene Olsen, sånn at han kan være god på det han er god på, spille litt enklere fotball for å prøve å redde plassen, og ikke minst med litt mer trøkk og vilje. Og når den neste kampen til Lillestrøm nå er mot KFM borte, og så er det den kampen han mot Rosenborg hjemme i runde 22, så hadde jeg vært litt betenkt med å bytte den ut. Jeg antar at mange bytter den ut for å få på spisser til runde 22, spesielt med tanke på runde 22 og spisserørs. Jeg ser at Bård Finne og Kasper Haug, siste nevnte skal jeg snakke om litt, men det er to spisser som bytter meg inn. Men om man kunne vente en runde, så hadde jeg vært fristet til å gjøre det. Vi vet at Lene Olsen kan levere, vi vet han er på straffer, og hvis Lillestrøm klarer å heve spillet nå bort mot KFM, så tror jeg han fortsatt kan være en spiller som kan gjøre en forskjell og være en diff. Men selvfølgelig, hvis du er på wildcard denne runden her, sånn som jeg er, så forstår jeg veldig godt at man ikke beholder Lene Olsen da, for da ønsker man kanskje å gjøre de tiltenkte byttene med en gang. Men, og jeg ville absolutt ikke tatt inn Lene Olsen nå, bare for denne runden her, men hadde jeg sittet på han, ikke har noen planer om å gå på wildcard nå enda, eller har brukt opp wildcardet mitt, så tror jeg ville vente til etter KFM-kampen, sett hva han kan få med seg der, fordi, ja, jeg tror at det kan komme en effekt av det trenerbyttet der, og jeg tror Lene Olsen er en av de som virkelig vil profitere på det. Som jeg nevnte, Kasper Haug er en av spillerne som er byttet mest inn, eller han er faktisk den spilleren som er byttet mest inn. Det er omtrent like mange som har byttet han inn som har byttet ut Lene Olsen, og det henger nok sammen for mange. Ser nok for seg at de kan gjøre et direkte bytte der fra Lene Olsen til Haug. Og jeg skjønner at den fristelsen er stor, for Haug har virkelig begynt å vise form den siste tiden. Og da tenker jeg ikke først og fremst på i ligaen, for der har han, hvis vi ser på spilletiden hans i ligaen siste, altså etter at han kom tilbake da, i runde 16, for da hadde han stått over 3 kampe før det, men da fikk han 27 minutter, og da fikk han med seg 1 poeng mot KFM, så fikk han med seg 45 minutter mot FK Haugesund, da fikk han med seg 10 poeng, skåret 2 mål, fikk han med seg 45 minutter borte mot Viking, da fikk han med seg 1 poeng, og så fikk han med seg 14 minutter mot Sarpsborg, det endte i 2 skåringer og 11 poeng. Sånn at vi ser jo at formen har vært god der, men den har også vært veldig god ute i Europa, der har han spilt litt mer også. Dette har vært en periode der Glimt har prioritert disse kvalikkampene til Europa. Det har nok gjort at det har blitt mindre spilletid på Haug i hjemlig liga. Jeg tror det kommer til å snu litt nå, når Glimt muligens kvalifiserer seg for Champions League, eller i hvert fall får konkludert hvor de skal spille videre i Europa i løpet av vinteren. Men jeg tenker allikevel at det er litt risikabelt å ta han på allerede nå, hvis man tenker det borte mot Strømsgodset.
Og som jeg snakket i sted med Thomas Sten Olsen, så har vi der en spiller som er mer eller mindre garantert å spille opp mot 90 minutter hvis han er frisk. Han er på straffer, han er ener i det laget offensivt. Kasper Høeg, han har sterk konkurranse i det Glimt-laget. Det er mange spillere som skal få spilletid offensivt. Glimt kommer rett fra en tøff kamp i Europa mot Røde Stjerne. Så får vi se om de kvalifiserer seg eller ikke. Men jeg antar at Høeg er tiltenkt å starte den kampen, og at han er tiltenkt en nøkkelrolle i den kampen. Og det kan selvfølgelig gå på bekostning av spilletiden borte mot Strømsgodset. Spesielt når Glimt presterer så godt som de gjør med litt reservepreget lag som de hadde nå i helgen. De har også en solid ledelse i serien. Ja, jeg tror jeg ville vente en runde med det bytte, som sagt, hvis jeg skulle gjort et bytte direkte fra Høeg til Enolsen. Er man på wildcard, så gjentar jeg det. Da skjønner jeg veldig godt hvis man ønsker å bare få på Høeg med en gang. Og så vet vi det at selv om man skulle starte på benken mot Strømsgodset, spiller han 20 minutter, en halvtime, en omgang, hva det ønsker være, så er han kapabel til å score både ett og to mål, sånn at det trenger ikke å være noe ødeleggende det heller. Men jeg tror det er lite trolig at han spiller 90 minutter mot Strømsgodset så kort etter det oppgjøret i Beograd. En annen spiller som har begynt å bevege seg, eller bli en del aktivitet rundt, det er Oskar Sivertsen fra Kristiansund. Og i motsetning til de andre, der det ofte er fordi man kommer fra en stor skår som gjør at det vekker interessen, så gjør ikke Oskar Sivertsen det. Han kommer fra 3 poeng mot Sandefjord, da han rakk å bli byttet av banen før Sandefjord avgjorde den kampen. Og før det igjen så hadde han 3 blanks også mot Viking, Tromsø, Lillestrøm. Og da mot Sandefjord nå så har han blanka, fikk med seg et ekstra poeng for å holde nullen som sagt. Så vi må tilbake til runde 13 mot Fredrikstad på hjemmebane, der han fikk med seg 16 poeng. Og det er litt sånn det er med Oskar Sivertsen. Hos han så kommer det litt sånn de store skårene, og så blanker han, og så kommer det plutselig 13 poeng, og får han 3 blank, så kommer det 10 poeng. Sånn at han er ikke den som leverer jevnt, men han leverer noen store skårer. Det som taler for nå er selvfølgelig at Kristiansund har 2 dobbeltrunder innenfor ganske kort tid, og de har ganske fint kampprogram også sett forbi det, sånn at allerede i runde 21 nå så har de FK Haugesund hjemme. Det er en fin kamp for Kristiansund. Så har de et dobbeltoppgjør mot Sarpsborg borte og Molde hjemme. Selvfølgelig ikke de enkleste kampene, men like mellom 2 kamper. Og for en spiller som tar dødballer sånn som Oskar Sivertsen, så kan det alltid ende opp med noen målpoeng gjennom de kampene der. Så har de Odd hjemme, det er en kjempefin kamp i runde 23, og så er det en ny dobbelt allerede i runde 24 mot Bodø/Glimt borte og Sandefjord hjemme, og etter det så har de Strømsgodset hjemme, HamKam borte, FFK borte, Viking hjemme, KFM borte og RBK hjemme for å avslutte sesongen. Så jeg tror man fort kan ende opp med å sitte med Oskar Sivertsen ut sesongen, og hvis man ser på de underliggende tallene også, så er de veldig gode. 0,28 i XG, 0,29 i XA, det er bra for et bondelag som KBK har vært denne sesongen her. Fått med seg 4 scoringer og 6 assist, og har et poengsnitt per 90 på 5,5, det overgår veldig mange andre. Og så er det selvfølgelig en risiko, hvis man ser dette her da over da 4 runder da, som egentlig gir, det er 6 kamper da på 4 runder, så bør sjansen være stor for at han får en av disse store scorene sine, eller i hvert fall plukker med seg noe. Så et veldig forståelig bytte inn, og det er en spiller jeg mer eller mindre garantert kommer til å ha på wildcardet mitt, fordi jeg tror man plutselig kan sitte igjen i disse dobbeltrundene her, hvor han får med seg en stor score, og da kan det være en veldig avgjørende faktor da, opp mot andre man konkurrerer mot, som ikke har dette wildcardet, eller ikke har hatt mulighet til å rigge til dobbeltrunden. Men vi har brent oss på dobbeltrunder tidligere i år, og KBK er definitivt en potensiell felle som Sandefjord har vært, FK Haugesund har vært, til og med Glimt har vært tidligere i sesongen.
Så ingen garantier, men jeg liker i hvert fall Oskar Syvertsen på grunn av dødballer, at han er en form for ener i dette laget her, og det passer litt mønstret hans. Det kommer en stor skår i løpet av de 6 kampene, minst. Og jeg var inne på det i stad. Molde er et lag som ser ut til å begynne å skifte litt mer fokus over på hjemlig liga igjen, og da vet vi hva de er gode på når de kommer i den formen der. De er glad i å spille i Europa, de er glad i å pushe i serien for resultater, og det tror jeg vi kommer til å se, og det tror jeg var en... Vi har sett en start på allerede nå, veldig sterk kamp mot HamKam i helgen. Og mannen som sto frem da, som så ofte før, det er jo da Magnus Wolff Eikrem. Han er byttet inn femte mest til nå, i forkant av neste runde. Han fikk med seg 2 skåringer i den kampen, og 16 poeng. Veldig sterk skår fra Eikrem. Og han har egentlig levert veldig bra hele sesongen. Og han har spilt mye mer enn jeg trodde. Han har riktig nok stått over litt og hatt en litt, hva skal vi si, de har styrt belastningen hans litt mer nå gjennom disse Europacup-kampene. Men nå i helgen spilte 79 minutter. På torsdag har Molde konkludert sin skjebne. Enten blir det Europa League eller Conference League. Og fremover nå så tror jeg vi kan regne med at Eikrem spiller alt han orker og kan, og er i fysisk form til å gjøre, fordi Molde ønsker å ta den andre plassen i ligaen, og kommer til å gi det en sjanse. Og så vet vi det at når Eikrem spiller så blir det bra. Han har god underliggende tall, en XG per 90 på 0,42, en XA per 90 på 0,37, har fått med seg 10 skåringer og 3 assist, og har et poengsnitt per 90 på hele 8,6. Men prisen hans er høy, den er på 10,8, men han har foreløpig en lav eierandel, og mye av grunnen til det er selvfølgelig for at mange, meg selv inkludert, sitter på Zlatko Trippic. Det er vanskelig å få plass til både han og Zlatko Trippic et lag, hvis man skal balansere det med Bodø-Glimt offensivt, som man også er nødt til å sitte med. Men ser man på kamprommet til Eikrem fremover, så er det Rosenborg borte nå. Og så har de en dobbeltrunde i runde 22 med FFK hjemme og KBK borte. En kjempefin dobbelt der. KFM borte, Tromsø hjemme, Sandefjord hjemme, FK Haugesund borte før de da møter Glimt hjemme i runde 27. Så hele veien frem der. Kjempefine kamper. Men det er en... Rosenborg borte er ikke noe enkel kamp. Er det en som kan være forskjellen der, så er det selvfølgelig Eikrem. Så det er ikke noe gærent å ta den inn nå. Men man kan selvfølgelig vurdere å vente en runde til og ta den inn til dobberen. Jeg merker i hvert fall at jeg som sitter på wildcard, så er det veldig fristende å se om jeg kan finne plass til den. Men jeg ender på en måte opp i en situasjon der jeg må velge mellom han og Zlatko Trippic. Det synes jeg er vanskelig å ta ut Trippic av et lag. Selv inn i runde 22 der Eikrem har en dobbelt, så har Trippic KFM på hjemmebane. Vi så i går hvor hardt han kan straffe deg. Eller i helgen, mener jeg. Men jeg synes, som sagt, det kan fort ende i et valg mellom Trippic og Eikrem. Det synes jeg er veldig vanskelig, men jeg har full forståelse for at mange nå tar inn Eikrem. Jeg har veldig lyst til å prøve å gjøre plass til den selv. Jeg kommer tilbake igjen med noen wildcard-lag senere i uka som jeg har. Da får dere se om jeg har klart å presse inn og hvordan jeg eventuelt skal gjøre det. Og jeg er veldig nysgjerrig på å høre hvordan andre her har fått plass til Eikrem. Er det på bekostning av Trippic eller på bekostning av noen andre? Det må dere gjerne kommentere under på, for det vil jeg gjerne høre om. Men for min del, selvfølgelig en tommel opp på Eikrem. Jeg har undervurdert litt spilletiden hans den sesongen her. Han har hatt noen vanvittige rekker, levert en veldig høy gjennomsnittsskår, og utsiktene for mye spilletid fremover tror jeg blir veldig god, og da kommer også Eikrem til å levere, og Molde til å levere. Og det var rett og slett alt for denne gang. Da minner jeg igjen på å melde dere på Fantasy-tid-ligaen hvis dere ikke har gjort det. Dere kan se ligakoden her, eller gå inn under kommentarfeltet, der vil den også ligge. Og der kan du, eller der minner jeg igjen på at jeg kommer til å stenge for påmelding etter runde 25. Da er det ikke mulig å melde seg på lenger, så du må være påmeldt før det. Du må også abonnere på kanalen for å kunne vinne premien, så hvis du ikke allerede gjør det, så
må du huka på, eller trykke på abonner-knappen. Og som jeg sa før, premien er en fancy tidkopp, men hvis jeg når 500 abonnenter, så er det også en valgfri eliteseriedrakt. Nå mangler jeg bare 55 abonnenter. Det bør være mulig å få til på 10 serierunder, i og med at jeg har fått til 445 på de første 20 serierundene. Men det er ikke noe å vente med. Bare trykk på abonner-knappen hvis du ikke allerede gjør det. Og så sier jeg bare igjen, jeg kommer med mer innhold gjennom uka. Det kommer en byttetipsvideo for Premier League i morgen. Jeg kommer tilbake med hovedvideo for Eliteserien på onsdag, hovedvideo for Premier League på torsdag, og så blir det en wildcard-video eller kapteinsvalg-video på fredag. Så det blir fullt opplegg gjennom hele uka på kanalen, så uansett om du liker Fancy Premier League eller Fancy Eliteserien, følg med og meld deg på, eller abonner, mener jeg. Unnskyld. Tusen takk for nå. Ha det bra.